Du, nå har jeg funnet en veldig fin ting for oss. Bare for at vi virkelig skal finne roen. For det er jo det det handler om. Før det braker løs i restauranten. Det vi skal gjøre, det er rett og slett tai chi. Vet du hva det er? Det er en sånn indre kampsport. Ok. Det eneste vi må gjøre før vi begynner den tai chi-timen, det er å bare skifte til litt andre klær. Vi kan ikke gjøre det sånn her. Fin. Fornøyd. Det var deilig å få på seg pyjamasen. Ser fin ut. Ja, jeg ligger på det. Ja. Du ser ut som munker. Vi har fått plass på en lokal gruppetime som praktiserer den kinesiske kampsporten tai chi. Tai chi er en form for myk indre kampsport som hjelper blant annet med stressmestring. Og er det noe vi trenger nå, så er det akkurat det. Oi, det der er myk der. Det skal vel få stå i bakstedet, ikke? Oi, den der skal bli litt vanskelig, da. Tror du vi fikser det der? Må det her med å ta seg litt? Fy faen. Den her skal... Sånn er det. Det skjer. Hallo. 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 Vi skal gå til Kei. Kjenner du meg? Hei, Ji. Forstod du det? Ja, ja. Ja, ok. Ta plass. Ja. Hei, Kei Kuen. Vi er i gang til å gjøre en gang. Hva er det? Hørtes jo veldig greit ut. Bå kjøl, ting bå. Godt. Ok. Ok. Den har vi. Kumbo. Det er vanskelig å stå så her så lenge. Ja, noodles. Ja, ja, ja. Noodles, da. Noodles. Hallo, hallo. Pass the body weight to the right. Right leg. This. Det er så mange lærere her. Ok. Mamma, nasi bo, mamma. Nå er det 6-7 stykker som hjelper. Nei, jeg må jo bli veldig. Hva er det bra? Ha tid, ha tid. Jævlig mye informasjon på en gang. Too much information. Det så så lett ut. Det var kjempevanskelig. Nesten umulig. Vi prøver bare så godt vi kan. Det gjør vi alt. Hvor bra er det? Ikke si noe. Hvor lenge ned er det her? Snu deg. Finner du ro igjen, Eivind? Jeg prøver å konsentrere meg. Bra jobba. Fikk du ut av det? Fantastisk opplevelse, så jeg har ikke tenkt å klemme deg, men tusen takk. Skal vi få oss et glass? Ja, nudelmagen trenger et glass.